Å nei, dette går ikke. Jeg kommer meg faen meg ikke løs. Dette her suger, ass. Det er siste gang jeg blir med på guttetur til Danmark. Ho! Hva? Ho-ho! Ah, Kurt, kom ned hit og hjelp meg. Stilig, Jørgen. Du husker å ta med danske pølser? Nei, nå lar du meg slukke et øyeblikk her. Se på meg, jeg flyr på diskotek og drikker meg dritings. Din dyst! Du, jeg ble ikke så full. Var bare for å være charmerende. Piss om du! Ja, kall meg det en gang til, du. Ok, sorry da. Du, neste gang drar vi til Pol, ass. Mye bedre enn denne skipplassen der. Å, tusen takk. Jeg gidder ikke mer, ass. Nå får vi komme oss ut herfra. Jeg kan hjelpe dere for en slant penger. Æsj, hvem du? Jeg en tysk-dansk stylist. Jeg fra 80-tallet. Jeg kan hjelpe deg. Hjelpe deg ut for en par kroner? Jeg har ikke penger, jeg. Ah, null stress. Da kan du bare kose oss litt sammen, da, vet du. Du, se hva jeg har, da. Hypp og tjene dette her. Wow! Jep, jeg fant den i Spyro og Sule. Du vet, i PlayStation 1-spillet. Du, kan ikke jeg få komme ut nå, din gris? Tyst! Ja. Du, husker du han som spiste danske pølser? Han her i fjor. Han sluka 22 stikk uten å gulpe. Du, kan ikke du slutte med det pisspreiket og hjelpe meg? Jo, selvfølgelig kan jeg hjelpe deg, gutten min. Du, bare kom og bli med meg ned her. Nei, jeg tror ikke det, ass. Jeg tror jeg heller sitter stumpen min her. Bli med meg ned, skal jeg vise deg hemmeligheten innen erotikk. Hæ? Og så kan vi spille sjakk sammen. Skikkelig sjakkbrett. Gull og greier.